Vi har en fremføring igjen. Julie. Helt siden mamma døde har alle ventet på det skal rakne for meg. Jeg orker ikke dette mer. Jeg er så lei for det, mamma. Hvordan kom du tilbake hit? Pappa! Wow, wow, vent! Det ser ut som du har sett et spøkelse. 1, 2, 3! Kika! Hvem er dere, og hvorfor er dere i studio til mamma? Vi er 3 spøkelser, og vi er veldig glad for å være hjemme. Dette er bare for rart. Du har evnen til å påvirke folk. Det er en gave ingen musiker hadde takket nei til. Jeg tror dette er greia min. Det var imponerende, altså. Med en ny vokalist kan bandet vårt bli legendarisk. Så vil du være med i bandet? Ta gitaren din. Vi har mye å gjøre. En stor applaus til Julie and the Phantoms! Hvorfor har du skjult de søte guttene for meg? De er spøkelser, og folk kan se dem når vi spiller sammen. Kommer hun plutselig hit uten å si fra med et hologramnummer? Nei! Hva var det? Vi må gjøre våre uavgjorte greier sånn at vi kan dra videre. Jeg foreslår at dere tar imot tilbudet mitt fordi klokken tikker. Ja! Vi har ikke mye tid igjen. Jeg kan ikke gjøre dette uten deg. Alle kan se hvordan du ser på henne når hun synger. Dere er det søteste duettparet jeg noen gang har sett. Begge vet hvordan det føles å miste moren sin. Det er en grunn til at vi ble samlet. For å hjelpe hverandre. Hva er det du venter på? Nå har du sjansen. Får jeg noen gang møte de gutta?